Tidlig i mai kom det ulykkesbud fra Sokkelvik i Nordreisa, hvor fire hus ble slengt på sjøen. Et veldig undersjøisk ras utløste jordskredet, som kostet 9 mennesker livet. Andre slapp unna i siste liten, sprang for livet unna marerittet, mens huset de bodde i nå flyter langt utpå. Et energisk hjelpearbeid ble satt i gang. Fra havner i nærheten kom skøyter og småbåter til for å berge liv eller lette etter døde. 6 mennesker ble funnet på et hustak i snøtykket, blant dem et spedbarn. Andre ble stengt inne i underetasjene og omkom. Det var små gårdsbruk de gikk utover. Døde husdyr flyter nå i fjæra i Sokkelvik, og brakrester fra bygningen er kastet opp på stranden. 4 brødre og deres familier ble rammet av denne grusomme ulykken.